like a small boat on the ocean, sending big waves in motion. Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Videoen i dag kommer til å være en video hvor jeg bruker bare denne paletten her fra Suiva, og det er deres Coco Blend palett. Jeg vet at det er mange som har det, jeg vet at det er mange som elsker det, så jeg måtte teste ut selv også, og jeg er så stor fan av det. Den looken her har jeg hatt på før, ikke i noen video, men før, ellers, en annen dag. Og jeg synes den looken her var utrolig kul og smoky. Jeg likte den leppen veldig godt, jeg synes den passet veldig bra, og det er en veldig kjent leppestift. Så hvis du er nysgjerrig på hvem leppestift er, så fortsett til slutten av videoen. Eller sjekk informasjonsboksen, for der står alle produktene. Jeg kommer nå i neste klipp til å spole gjennom hele baserutinen. Alle har hver sin baserutine, så jeg spoler kjapt gjennom den, viser produkter og så videre, hvordan jeg tar det på, men ikke noe prating. Jeg håper dere har lyst til å fortsette å se på, og se hvordan jeg gjorde denne looken her. Så da ses vi i neste klipp. One look in the mirror, I can see the years gone by. Haven't made it yet, gonna give it one last try. Harmonies and melodies running through my veins. Lyrics and phrases and old coffee stains. I believe I'm gonna make it, little by little. This time I won't break it, no, little by little. So come on, come on, come on, gotta give it to me little by little. Believe me when I say it on you, little by little, oh, little, by little. So many late nights, spiking my whiskey with tears, writing songs I thought nobody would hear, praying to the stars for a second chance somehow. Well, here I stand. Stjernen i denne looken her, og det er Suiva sin Coco Blend. Den her tror jeg det er fryktelig mange som har kjøpt seg. Så den aller første fargen jeg begynner med er Substitute for Love. Og den legger jeg i hele globalen og blender fryktelig godt sammen med MAC sin 224-kost. Dette heter Freshly Toasted. Den skal jeg legge inn ytterved og jobbe godt inn i globalen. Og da bruker jeg en blanding av MAC sin 224-kost igjen og Suiva sin 228-kost. Er den her, og den heter Bitter Start. Den tar jeg med Sigma sin E70-kost. Og det er jo, som dere sikkert så, det er en highlight-kalle, så den skal jeg bruke rett under bryn. Så til den ene skyggen som ikke er Suiva, og det her er Inglot sin 395. Den tar jeg bare med en sånn tynn kost. Den har, det står at den er fra Nelly, men det her er lenge siden. Og den bruker jeg på det høyeste punktet her, og til å lysne opp i kroken av øyet. Så til den siste fargen som skal gå på lokket, det er den som er her, og den heter Warm Notes. Den legger jeg med Real Techniques sin Detailer Brush.
Så går jeg først inn med freshly toasted, og den legger jeg da helt ytterst. Så tar jeg den fargen som er helt ytterst, og den heter Delicate Acidity. Den tar jeg da med en Sigma E30 kost, og den legger jeg på midten, og jobber den litt ut og inn. Jeg tror faktisk at jeg ikke skal ha liner til en forandring. Så da går jeg rett inn med vippetangen fra Inglot. Og maskaren min er L'Oreal Telescopic Extra Black, favoriten min. Her er lepper, og da skal jeg gå inn og line leppene mine med Kix sin lip liner i fargen Naked Nude. Så skal jeg gå over med MAC sin leppestift i fargen Whirl. Og nå har jeg da to trinn igjen før jeg er helt ferdig. Det første er da en blush, og da tar jeg Milani sin Luminoso med Sigma sin F40 kost. Så det neste jeg gjør er å ta Inglot sin Refreshing Face Mist og spraye den over hele ansiktet og lar det tørke, og så er looken ferdig. Hele looken jeg hadde til dere i dag. Jeg håper dere likte det. Jeg synes denne looken her er så kul med litt sånn kald leppe, varme øyer. Jeg synes det får blå øynene begynner å poppe veldig, og jeg er veldig, veldig glad i denne looken her, og jeg vet jeg kommer til å bruke den kjempemye. Tusen takk for at dere så på videoen. Jeg håper dere likte den. Gi den gjerne en stor tommel opp hvis du gjorde det, og abonner på kanalen min under her, og så ses vi i neste video. Ha det! Sending big waves into motion.